Stavanger, the most beautiful city in the world. I Stavanger får de en palmesøndag med oppholdsvær og litt solen imellom. Det var jo ikke lenge da, for regnet hadde tenkt å komme tilbake igjen i morgen. Kanskje asfalten blir tørre i løpet av dagen, kan tenkes. For nå håper det da. Særlig varmt blir det jo ikke heller, og så er det bare i dag. Ha en riktig god palmesøndag i Stavanger, alle sammen. Så nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap. Hedenskap holdt ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det var jo sånn de jobbet under krigen nå for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut. If you don't have any art, you're pretty much lost. Vitenskap holdt ut og utlovet ikke det. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot.